Syns du at valgkampen er noe av det kjedeligste som finnes? Vi har tatt turen ut til Oslo sentrum for å intervjue både unge og gamle om hva de syns om Norge. Hva syns du om Norge hittil da? Inntil videre har jeg kun vært her en time. Men jeg skulle lige se operaen og noen ting nede i byen, men ja. Det er veldig pent. Nå er vi på vei til Karl Johan, hvor vi skal fortsette intervjuet. Hva bør man gjøre for at Norge skal bli et bra sted? Ja. Utgangspunktet mitt er jo at Norge er et innmari bra sted da. Ja. Og det som jeg syns er viktig, det er at det som er bra, det blir delt med de fleste av oss, og en god del flere. Jeg syns for eksempel at mye av den rikdommen som dette landet har, har vi fått på en måte som gjør det veldig naturlig å dele den med andre. Og da tenker jeg på alle innlandsstatene som altså ikke fikk del i denne her fordelingen av ressursene i havet, hvor oljen vår ligger. Jeg synes Norge er et fint land. Fungerer veldig godt. Styres ganske bra. Hva synes du er dumt med Norge? Jeg synes det er mange ting som er dumt. Her er ikke mye ting som er dumt med Norge, men det er jo, jeg vet ikke hva jeg skal si. Det er jo politiske saker som jeg synes Norge er, altså, som jeg er uenig i, eller som jeg synes kunne vært styrt bedre. Men det er dårlig med Norge. Vi er ikke så flinke i fotball. Hvis du var statsminister for en uke, hva ville du gjort? Jeg ville vernet Lofoten, Vesterålen og Senja for oljeboring. Og så hadde jeg hadde styrt med hjernen, nei da. Jeg vet ikke. Jeg hadde gjort litt forskjellige politiske saker annerledes. Ja. Vi tok også turen til Aker Brygge for å høre hva folk der syns om Norge. Yeah, what do you think about Norway? You start. Okay. It's nice, it's beautiful nature, and it's very expensive. Yes. Yeah, it's freaking expensive here. But the people are very welcome and nice. That's yeah. What I really appreciate. Yes. And yeah, they always smile, see? Do you think something is bad about Norway? Yeah, the prices. Yes. Yeah, and I'm not so much in architecture, so I don't like it here that well. Like, it's very modern. And it's not very classy, and I don't like that very much. Maybe it's just here, so we haven't seen much though, but yes. I don't like it here that much. What do you think is positive about Norway? The nature, it's amazing, like in the water and mountains. We haven't been to the west yet, but we're gonna go to Bergen, so we're excited. Have you been here for a long time? 2 days. 2 days, yeah. And I like it that it's not that hot, so it's nice. The weather is nice. Where are you from? Austria.